Hjertelig velkommen til Herland-rapporten. Gro Elisabeth Stille. Gesille er ditt artistnavn, og du har jo bodd mange år utenfor Norges grenser og bodd i New York. Du har fått til masse i livet ditt. Du fiolinist og har spilt på verdens store scener, blant annet. Så du en venn av George Clooney, og det festlig. Og vært i de kretsene både rundt Hollywood og spennende mennesker og festlige personer som vi jo leser mye om i mediene, som du kjenner godt. Og i tillegg har du blant annet sunget med Pavarotti, og det høres jo helt fantastisk ut, så det er så spennende med deg. Og så vil jeg jo si at du er en gudbenådet operasanger som har en stor stemme. Første gangen jeg hørte deg i et selskap, så begynte jeg å gråte. Og jeg sa til mannen min at dette må være en av Norges største sangerinner. Så du har en formidlingsevne. Jeg bøyer meg i støvet for deg, også rent profesjonelt og kunstnerisk. Men du har i tillegg en annen geskjeft som du er her for å snakke om i dag. Og det er at du er helsecoach og har vært brennende opptatt av helse og hvordan vi skal spise riktig i livet for å få et godt liv. Kan du fortelle litt om dette, Gro Elisabeth? Absolutt, det kan jeg. Men aller først må jeg si tusen takk for alle komplimentene. Det er sånn, du vet, i min bransje så er man aldri bedre enn sin siste jobb, så det var veldig vakkert sagt. Tusen hjertelig. Og så er det noe med, da, når man er i underholdningsbransjen. Det er en tøff bransje. Vi har jo helt snudd døgnrytmen i forhold til de som er på kontor sånn fra, når er man på kontor, 8-16 eller sånt nå. Så da fant jeg tidlig ut at her gjelder det på en måte å tenke klokt og få i seg mat med næring, slik at man holder. For hvis ikke, så varer man ikke lenger i den bransjen her. Det gjør man ikke. Og da begynte jeg å lese meg opp på mat som medisin. Litt sånn som Hippokrates sa, vet du, let thy food be thy medicine. Og tenker at det er på en måte drivstoffet mitt. Akkurat som du vet at du skal fylle bensin og peile olje på bilen, så må vi faktisk ta vare på denne kroppen vår for at den skal henge med oss i mange, mange år. Ja, for vi tenker jo, vi moderne mennesker, vi liker jo å kalle oss det, da. Vi tenker jo, er jo så veldig opptatt av karrierene våre, og så er vi så opptatt av å virke rike og vellykkede, og alle disse overfladiske tingene som samfunnet i grunnen betegner, som er så viktig i våre samfunn. Og vi skal ta oss og vare på også det ytre, passer vi jo på, men vi er ikke så slenger vi oss en pizza her og der, og slenger, eller mange gjør det da, ikke sant? Og i Amerika er det jo bare en ekstrem forhold hvor man spiser så mye ferdig mat, så vi tar på, har ikke den samme oppmerksomheten rettet mot kroppen og hva vi velger å ta inn i munnen eller ikke. Nei, ikke sant? Så derfor sammenligning for eksempel med bil, altså folk er mye flinkere til å vare på bilene sine enn de er til å ta på kroppene sine. Og jeg tenker altså, man må få velge hva man vil spise selv, men jeg tror mye av den moderne maten vi spiser nå, den er så næringsfattig. Vi tenker at vi lever i velstand, og det gjør vi jo absolutt, men vi får i oss mye mat, men det er mat uten næring. Og da går det ikke så bra. Etter hvert da så kommer livsstilssykdommene. Sånn er det. Hva mener du med at det er mat uten næring? Jeg tenker, eller det er ikke jeg som tenker, men hvis man ser for eksempel i gamle dager, så lå jo jorden brakk, ikke sant? Da fikk den ligge og hvile et år, mens man dyrket et annet sted. Nå dyrker man om igjen og om igjen og om igjen på samme jordstykke, og det betyr at den blir helt utarmet. Og for at hele tiden at noe skal kunne gro det, så må vi pøse på med kjemisk kunstgjødsel og andre ting for å få planter til å gro. Og dermed så er det næringsfattig morsmonn. Brokkolin og agurken og det som vokser der ser tilsynelatende helt like ut som vi har sett på bilder fra 50 år tilbake. Men næringsholdet er gått drastisk ned. Man sier et sted mellom 40-70%. Og da kan man jo begynne å tenke seg hvor mye mer grønnsaker for eksempel man må spise for å opprettholde det som man sier er normalt næringsinntak. Ingen av oss vil klare det. Da må vi spise flere blokker i en dag. Vi må hive inn på med blomkål, et helt salathode, en halv kilo tomater. Det er teknisk umulig. Og du nevner tomater. Det er jo noe med tomaten også. Hvis jeg tenker på mye av de grønnsakene vi har, er jo høstet helt andre steder i verden og fraktet på båter over lang tid. Og
tomatene ser jo, jeg bor mye med Midtøsten og ser jo der hvordan tomatene smaker jo noe helt annet. Det smaker jo noe helt annet, i stedet for de stålhulltomatene, som jeg kaller det, som man finner i vanlig supermarked her. Men jeg må si at jeg synes Norge er blitt flinkere på økologisk mat. Det har blitt mer kunnskap rundt det. Når jeg kom tilbake til Norge fra USA, så var det en utfordring, for da var det sånn, ok, den forretningen, der finner jeg økologiske bananer, mens måtte jeg den butikken for å finne økologiske grønnsaker. Slik er det blitt enklere nå, men jeg tenker at det burde vært omvendt. Det burde vært så enkelt å få tak i økologisk mat, og det skulle vært subsidiert. Og så er det de som på en måte sprøyter jordsmonnet vårt og gir oss vomfyll uten næringsstoffer. Det skulle virkelig svidd på lommeboken. Sånn tenker jeg at samfunnet burde være. Så hvis vi som forbrukere, ikke sant, hever stemmene våre, og så sier hva vi faktisk vil ha på bordet, og blir litt mer bevisst på det, så tror jeg nok at det kan skje ting. Ja, nettopp. Og jeg nevner ofte, det er like sjokkerende hver gang når man lander på Gardermoen, og ser blant annet den sjokoladekulturen som er her. Jeg bruker å si at jeg renner Charlies sjokoladefabrikk, altså du skal inn på en bensinstasjon og har kjøpt en bensin til en bil, og tror jeg, og ny sjokolade for brus og sjokolade i alle kanaler, og så skal du kjøpe noen grønnsaker, for eksempel på Rimi, and what are you now? Full brus og is og brus og sotolater på vei ut. Altså det virker som om den sjokoladens rolle blir å døve nesten en livssmerte, spør du meg, men det er kanskje et litt annet tema, det er så mye usunne stoffer i all denne sjokoladen. Jeg lurer på så mange ganger, hvorfor stanses ikke sant? Ja, det er ren økonomi. Jeg tenker det sukkerkartellet og det er på en måte som tjenes på at du og jeg spiser sukker. Nå spiser ikke så jeg sukker, og snart gjør ikke du det heller. Jeg spiser veldig lite sukker. Det følte jeg nå behov for å skryte av. Ja, så bra. Ja, nei, så de er ekstremt. Og hadde man visst tidligere på en måte hvor stor skade raffinert sukker gjør i kroppen, så tror jeg kanskje om det hadde blitt lansert nå, at det ikke hadde blitt tillatt. Men det er klart det sitter noen som tjener uhorvelige mengder på det sukkerforbruket vårt, for ikke bare er det i sjokoladen, men det puttes i kjøttdeig, det puttes i ferdigretter. Og da er det noe en gang sånn at det sender signalet til hjernen, og hjernen får en liten lykkefølelse, og så kobler den neste gang den ser hamburgeren fra, jeg skal ikke si noe navn, så tenker den, jeg følte meg bra. Og det er jo bare fordi sukkermolekylene, eller sukkeret går rett til hjernen, og så får man en kortsiktig lykkefølelse, og så går man rett ned igjen. Så det er litt som å tisse i buksa, det er liksom, det hjelper, men så er det skrekkelig ubehagelig etterpå. Ja, det er jo noe med det også, med hva sukkeret gjør med kroppen. Tenk på mange sliter jo både med vekten og føler, og det gir både livsstilssykdommer, og vi vet absolutt at det er en tredjedel. Nå er ikke jeg lege, så jeg burde sikkert ikke sagt det, men jeg tror jeg har lest at en tredjedel av Norges befolkning også etter hvert sliter med ryggplager og forskjellig. Og da er det jo veldig viktig at man har en sunn og en trent kropp. Absolutt, som man kan, ikke sant? Og all den overvekten også som en utfordring for mange, som kanskje også spiser usunt uten å skjønne at det er det de spiser som gjør dem usunne. Altså man vet jo rent teknisk, men det er liten bevissthet, synes jeg, rundt mye av det du ofte snakker om. Jeg tenker at mye av dette burde starte i skolen, mye tidligere, ikke sant? At barn på en måte får kunnskap hvor fisken kommer fra, hvor melken kommer fra, hvor kjøttet kommer fra, og hva sukkeret gjør i kroppen. Og det betyr ikke at man ikke kan spise ting som er søtt og smaker godt. Sjokolade i seg selv er jo veldig sunt, det er jo en antioxidant, og det er masse næring i det. Så jeg lager min egen sjokolade med råsjokolade, og søter med agave, honning, stevia, og sånne sunne ting som ikke gir rask blodsukkerstigning. Og da kan du spise ganske mye sjokolade, så putter du litt kokosfett i tillegg. Da har du faktisk noe med næring i som gjør kroppen din godt. Og det er interessant, for du har jo også bodd veldig mange år utenfor Norge, og er jo det jeg ofte betegner som en internasjonal nordmann. Altså vi har, det er liksom en egen gruppe, det er mennesker med bred internasjonal erfaring. Da er du kanskje ikke fullt så norsk lenger. Og en ting som jo er helt fantastisk ved deg, synes jeg, det er jo at du bærer lite preg av å være bundet av janteloven. Du har vært ute i verden og gjort
det du virkelig har ønsket å gjøre, og det er jo en fantastisk måte å leve på, å virkeliggjøre virkelig sine drømmer. Men i USA også, der hvor du har bodd, så er det jo ofte mer en større trend også med et større fokus blant enkelte på det med sunnhet. Mm. Men det er ikke fullt så mye snakk om det her hjemme. Hva tror du er årsakene til det? Godt spørsmål. Vi kommer efter, det gjør vi absolutt. Men jeg tenker nå at man skal ha med seg denne kroppen, og da må man gi den ting som det er næring i. Og for egen del så tok jeg det valget også å bli veganer for en tid tilbake siden, i forhold til rett og slett hva som skjer i kroppen når man ikke spiser animalsk kjøtt, men også den etiske delen som var veldig, veldig viktig for meg. Nå har jeg vært fleksitarianer i mange år, og liksom det har vært... Hva betyr det? Det betyr kanskje julaften pinnekjøtt, ost på en pizza, norsk brunost på vaflene. Da er man litt fleksitarianer, da spiser man ting litt fra dyreriket. Når jeg tok valget om å bli ren veganer, da er det ingenting med hverken puls eller øyne. Og fordelen med det er jo at du får jo et helt annet energinivå, for kroppen slipper å slite for å bryte ned alle disse proteinene som vi egentlig genetisk ikke er laget for. Jeg vet at det er mange som nå kommer til å være uenige med meg. Men kroppen må jobbe helt enormt når den skal bryte ned animalsk protein. Vi er genetisk sett ikke konstruert for å fordøye det. Hvis vi ser på tannguiden vår, sammenlignet med zebra, giraff, løne, løve, altså de som er predators, så har de hoggtenner, noen ordentlige hoggtenner, og det har ikke vi. Vi har noen små hjørnetenner, men på langt fra noe som på en måte er skapt til å flere kjøtt. Ei heller har vi klør. Så jeg har en sånn tanke om at hvis det hadde vært meningen at vi skulle spise kjøtt, så hadde det vært slik at hvis du og jeg kom fra byen og vi var skrekkelig sultne, ikke sant? Og så vi naboens katt, da hadde vi bare hivet oss av den, og vi skulle kunne klare å flære av hud og skinn med neglene, ikke sant? Og flære opp alt med tennene. Det gjør vi ikke. Vi tenker på det, det er jo helt, det er en tanke som føles helt totalt feil. Så jeg tenker at det for oss å spise kjøtt, det er egentlig tillært. Og så sier vi det at vel, mennesket behersket å lage flamme, vi kunne lage våpen og slike ting for å overleve. Men for min egen del så tenker jeg, hvilken rett har jeg til å ta et annet liv, til å spise det når jeg egentlig ikke har behov for det, og på toppen av det hele da faktisk gir meg mange helseproblemer. Så... Jeg har en liten sånn morsom selskapslek som du kan gjøre for deg selv. Det er når du er i middagsselskap, og så ser du når alle kommer, alle er i godt humør, og man er glad, og man har masse energi, og det er en stor glede. Og så setter man seg til bord, og så er det gjerne noen som da kanskje velger fisk framfor kjøtt, og det er til og med sikkert noen rundt bord som kanskje er vegetarianere. Men legg merke til da, efter middagen, så ser du hvordan energinivået på de som har spist kjøtt synker. De detter tilbake i sofaen, de blir litt sløve i blikket, de må gjerne ha en kaffe eller to, eller kanskje litt ekstra alkohol for å få tilbake energien. Da er det kroppen som skrur på absolutt alt den har av system for å begynne å bryte ned disse enzymene og kreve enorm energi. Energi som du og jeg kunne brukt til helt andre ting, nemlig å regenerere kroppen og til å fortsette de gode samtalene i stedet for bare å slokke ned i et hjørne. Det er litt av det, på en måte, det animalske kjøttet gjør med deg. Akkurat, og det er veldig spennende og utfordrende tanker, og jeg tror på alle måter at vi har godt av å utfordres rundt disse spørsmålene. Jeg vil gjerne etterpå komme inn på også dette med dyreplageriet i Vesten, men før vi, og for det tror jeg også kan være en av årsakene til hvorfor mange føler at de bare vil ikke ha så mye kjøtt lenger. Jeg ser det blant mange, jeg føler det selv også. Men før vi går inn på det, så synes jeg også det er veldig interessant å samtale, og liksom tenke, få dine tanker rundt hva spiser egentlig en veganer? Hvordan er dieten? Må alt være økologisk, eller... Altså for det første, så jeg synes det er morsomt, fordi jeg får det spørsmålet ofte, hva kan du egentlig spise? Og jeg tenker sånn, jeg kan spise alt. Altså jeg spiser, jeg går aldri sulten, aldri fysen på noe, jeg tenker at jeg kan spise alt. Jeg føler ikke at jeg gir avkall på noe, jeg føler ikke at jeg mangler noe. Jeg trodde jeg skulle savne ost, men det er noe som skjer i kroppen når den får renset seg,
så det, i hvert fall for min egen del, så det ostesuget som man kanskje tidligere hatt, det rett og slett forsvunnet. Jeg kjøpte veganske oster og tenkte liksom, ja, det skal være en substitute. De har bare blitt stående i kjøleskapet. Så alt av frukt og grønt og nøtter og linser og spirer, som du kan komme over, mat med masse næring, masse farger, selvfølgelig. Altså har man anledning til å velge organic eller velge økologisk, så anbefaler jeg det. Sopp? Sopp, absolutt. Masse aubergine? Ja. Det får jeg inntrykk av. Jeg kjenner jo noen veganere deriblant deg, og jeg har inntrykk av at det å steke, skjære aubergine eller squash i lengre biter, da kan du si å steke det, at det på en måte Det ris? Ja, ikke så mye ris, for det mye stivelse i rask blodsukkerstigning, og vi på en måte heller ikke laget for å fordøye ris, hadde vi hørt. Ja, så, hvis du skal nevne en 2-3 retter nå, for eksempel, altså, hva ville du spist til frokost for å gå gjennom dieten? For det første så tenker jeg ikke på det som en diet. For meg så det bare en livsstil. Så jeg tenker ikke at det på slankeren, eller at det ting jeg ikke kan spise. I mitt system så kan jeg spise alt som jeg har lyst på. For det som skjer at du har ikke lyst på, jeg har ikke lyst på kjøtt. Jeg føler ikke at jeg går glipp av noe, eller at dette skal bare vare en uke til. Liksom. Det er på en måte så integrert i ryggmargen min, at jeg føler ikke at jeg går glipp av noe der. Men gi meg et eksempel på hva du for eksempel spiser til frokost litt raskt. Ja, jeg elsker å juice. Det synes jeg kjempegodt. Og da, hva mener du med det? Da har jeg en juicer, eller en blender, og du kan putte opp i grønnkål, nøtt, mandelmelk, stangseleri, rødbeter, eple for å få en litt god smak. Og lager en slags smoothie. Lager en slags smoothie, eller en smooth juice, som jeg noen ganger kaller det. Jeg juicer stangseleri til frokost, for det veldig bra for enzymen i magen, sammen med litt persille, som bra for... Du virkelig sunn. Ja, men så er det så godt. Og det som deilig, at du får en fantastisk start på dagen. Ikke sant? Når du ser de andre som sleper seg rundt med tunge øyelokk, så har jeg et helt annet energinivå nå. Og hva spiser du til lunsj? Det kommer litt an på. Ofte så har jeg våkket grønnsaker litt i store mengder, dagen i forveien eller dagen for der igjen. Så det har jeg med meg, og med nøtter. Altså jeg ser som et ekorn jeg nøtter overalt. I alle væsker, valnøtter, mandler, pistasjenøtter, cashewnøtter, Brazilian nuts. Og det kjempefint, for det masse fett, masse magnesium og masse kalsium. Og det trenger vi. Så nøtter overalt, tørket frukt, middag. Jeg elsker, og det superenkelt, det kan jeg virkelig anbefale. Ta en stor langpanne, bakpapir, grease it, hva heter det på norsk, smøre det med kokosfett. Kokosfett veldig, veldig sunt. Men olivenolje bruker du også? Det bruker jeg opp på, men når det kaldt, ikke steke eller koke i olivenolje, for da ødelegger det de gode stoffene. Og så kutte opp aubergine, sweet potato eller søtpotet, veldig næringsrikt. Ikke så mye karbohydrater som i vanlige poteter. Blokkoli, bromkål, chili, hvitløk. Putt inn i ovnen en halvtime, kommer ut igjen, hell over olivenolje, kanskje ha litt linser ved siden av, med masse deilig havsalt på, eller Himalaya-salt, det godt det. Det høres så nydelig ut at jeg blir rent sulten. Gjør du det? Og får lyst til å bli enda sunnere enn det jeg er. Skjønt, jeg også veldig opptatt av både trening og sunnhet. Ja, det bra. Men du slår meg, Gro Elisabeth Sille. Tusen takk for at du tok deg tid til å komme til Herland-rapporten. Bare hyggelig. Og fortelle oss her om sunnhet og helse. Takk skal du ha. Bare hyggelig. Takk for at jeg fikk komme.